kommunisere med julesangspråk. For jeg tror, at forholdet er hemmeligt. Det må være noget mere, der kan afsløre dig. Et sekund, Anna. Det har jeg dritet langt faen hvor mye den dokka betyr for deg. Den er helt essensiell i etterforskningen, og du plikter å innføre deg. Det skjer ikke. Kom igjen, da. Uaktuelt. Prinsesse Blodfning er nærmest jeg har, herregud. Svein. Jævla nåde sats. Svein, jeg har funnet en endring i julesangsprøvet. Fra 19. desember blir det helt uforståeligt. Sofia skriver, grevinden ønsker at hovmesteren serverer mulligatornissup juleaften. Trym svarer, hvornår ønsker grevinden suppen serveret? Hvad skal det her betyde? Kødre. Det er grevinden og hovmesteren. Hvem? Seriøst? Har du ikke sett den en gang? Alle kjente grevinden og hovmesteren, Anna. Same procedure as last year. The same procedure as every year, James. Why? Hva er det? Altså, det er kanskje verdens mest legendariske tv-sketsj. Okay. I korte trekk så handler det om en gammel grevinne som feirer nyttår med en drita hovmester som snubler i en død tiger hele tiden. Jævla morsom. Repetativ, simpel og plump. Kan du pelle deg ut av øret mitt, eller? Svein. Hvorfor ændrede de kodesproget? Sofia skriver, grevinden vil have suppen serveret lige efter blodnisseforestillingen. Måske taler det om kontrakten? I kode? Helvete, nu er du god, Anna. Sketsjen er en kode, og karakteren er kodenavnet. Suppa er kontrakten. Da må lillemor være grevinna som fikk den servert. Og Sofia må være hovmesteren. Og Trym? Han er kokken som lagde suppa. Kontrakten. Vigtigt at suppen bliver en overraskelse for Sir Toby og Admiral von Schneider. Mikkel og Lille Toto, de måtte ikke få vite noe. Det var lett. Eller vigtigst, ikke snuble i tiårskinnet. Det vil gå ud over både grevinden og hovmesteren. Lillemor og Sofia skjult arbejde med kontrakten for et tiårskin. De skjulter vel for alle? Ja, men en person er farligere end de andre. Og det er ikke Trym. De samarbejdede. Hvis det ikke er Trym, hvem fanden er tigerskinnet? Det ved Trym. Skaff mig den dukke. Bård, få den jævla dukka. I dine drømmer. Kom igen da. Dere får den aldrig. Hvor meget skal du have for den? Prinsesse Blodfnugg er ikke til salgs. Om dere så tilbyr mig 100 millioner kroner. Jeg giver dig 166 millioner, 666.000 og 367 kroner. Det er greit. Bård. Gi meg ditt telefonnummer, så vipser jeg. Du må ikke... 88, 44, 43, 41. Ja.